Savna deg så jævla mye. Skrik og rop i håp om at du skal høre meg. Men det gjør du ikke. For du er død. Drikk det jeg ikke tåler mer. Drikk ikke hver eneste sigg. Hele jævla pakken. I håp om at øynene mine ser. Deg står foran meg. Mørket har et grep om nakken. Spinn i en ring. Til jeg faller ned på bakken. Vil bare ha deg. Vil bare du skal være her. For evig. Med meg. Ingen av oss trenger å være lei. Bare du er her hos meg. Men du er død. Død som en sild. Brenn meg atter en gang på helvetes ild. For i dødes dag sitter jeg her. Helt mutters alene. Drikk mer og mer. For å få smaken på velbehag. Tenn en sigg. Inhalere drag etter drag. Vil bare føle en jævla dritt. Alt blir mørkere dag for dag. Tok fargen med deg. Det eneste jeg ser nå. Hendene mine. Dekka i blod. Så jeg drikker hver bitte dråpe. Sett meg ned for å be og håpe. Vil jeg aldri se deg gå. Aldri mitt verste mareritt. Vi føler ingen jævla drikk. Ikke noe. Og i dødes dag sitter jeg her. Drikker.